gjest. På 30-bussen begynner Narvestad å få det travelt. Teaterforestillingen begynner om få minutter. Er det mulig å kjøre litt fortere? Jeg skal renne på Nationaltheatret om 3 minutter. Vi har jo en rute å følge med. Ja, jeg skjønner det, men om du bare kunne fått opp farten litt grann. Ja. Hvorfor tar du denne gata? Du skulle bare ta Tveigårdsgata rett over i stedet for... Denne Kingosgata er jo bare trafikklys hele veien. Har ja, ny rute 10 og ny rute å følge? Nå? Nei, du, vi kan ikke stoppe nå. Kan du ikke være med til sentrum eller gå tilbake da? Altså, gå av da. Nå er den gått av. Kan du bare kjøre? Dette er ikke for å være vemmelig, men nå har jeg stengt stoppknappene, og den blir ikke tatt i bruk igjen før etter Nationaltheatret. Det er ingen som skal av, du bør ikke lukke opp dørene her. Det er passasjerer som skal på bussen også. Det passer ikke. Herregud, måtte du gå på denne stasjonen her da? Nei, nå, gå og sett deg. Nei, ja, det hjelper ikke. Gå og sett deg nå, for du, kjør! Nå må du sette deg ned, eller så må du gå av. Ja, skal du sitte av deg og skravle enda mer nå, da, sånn at vi virkelig blir for sene? 5 minutter igjen til forestillingen. På Nationaltheatret venter en bekymret Becky på Narvestad. Skal du på forestillingen, frue? Ja, men han svarer ikke telefonen. Hva sier du? Han svarer ikke. Jeg håper bare ikke at det har skjedd noe. Ja, Hansu, er det mannen din du venter på? Ja, nei, det er en venn. En venn, ja. Han pleier å være så punktlig, ja. Ja, frue, nå må du... Nå stenger vi døren. Ja, så han kommer ikke? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Det må ha skjedd et eller annet. Ja, jeg vet mye om det å bli latt i stikken selv, altså. Ja. For 2 år siden, jeg kan godt si, så forlot kona mi meg. Å, nei. Vi hadde vært gift i 27 år. Å, nei, så leit da. Det var et sjokk. Hvis din kavaler mot formodene ikke skulle dukke opp, så kanskje jeg kunne få lov å invitere deg på glass portvin. Etter forestillingen. Du kan tenke på det. Ja, nei, det er det. Du skal bare tenke. Nå synes jeg du skal få med først. Ja, ja, takk skal du ha. Ja. Det der kona mi forlot meg for 2 år siden. Det funker bestandig. Nå må du finne på for å sprite opp jobben litt, da. For det blir kjedelig lengden å bare stå sånn og henge. I kjelleren i borettslaget leter de etter sikringsskapet. Det er ikke sikringsskapet, det er oljekilen. Det står her. Der har vi den der. Her er sikringsskapet. Ja. Jeg antar at man skulle. Det her. Fra hverandre. Men jeg vet ikke om det er strøm der i den der, det som er. Hvordan kan man vite at det går strøm fra den ene til den andre der? Hvor mange ampere den der, ser jeg ikke? Jeg tror jeg bare skal bruke dette for å finne ut hvor det går strøm og hvor det ikke går strøm. Er det så lurt å putte inn den der? Ja, det er ikke så farlig som det ser ut, for det er bare gør slik. Det var strøm fra. Dette fjernsynet er fantastiske greier, altså. Unger blir jo så rolig av det. Han drar å sitte og sette på seg fisk nesten en time, han. Er det ikke artig, Røy? Må ungen gå rett ut, da? Og du hører på storebroren din, da. Han tenner rett ut, opp, opp, opp. Sånn, ja. Hvordan er fisk er dette her, henne? Oi, jeg ble med å gå hit. Jeg synes det er som en alvor, ja. I neste episode møter Narvestad sin far. Ågot! Hvor ble det av det der jævla vannet da? Ja, Ågot, hvor blir det av det jævla vannet? Far er tørst! Jeanette får problemer med barnehagen når kommunen kommer på inspeksjon. Det er bare noen unger som jeg passer for noen gode venninner av meg mens de er ute og shopper. Og Pirka drar til sine foreldre i Finland. Jeg tykker vi skal ta en skål for lilla småker som skal vekse opp i det her hemmet. Skål! Skål! Kiftvis! I forrige episode ble Yngve dimittert fra reppeøvelsen. Vær forsiktig med foten da! Pelle brukte Ruts arv til å kjøpe seilbåt. Pirka fikk ingen taxikunder fordi sønnen var med på jobb. Jeg var først ikke. Jeg skulle bare skifte denne bløyen på min son. Og Dieter prøvde seg som vaktmester. Det er ikke så farlig som det ser ut for. Det er bare gør slik. Men nå får du lese på leseleksene da. Stakkars har slitet om bokstavene han rår. Damen hadde... Kusma? Kusma står det vel ikke. Nei, Kusma står det. Han hadde fått Kusma. Du vet hva det er for noe andre vinter, jo. Så svære bollekina din så ut som et hamster. Husker du ikke det, Røy?
Få lese videre, da. Mannen hadde en kuk mot det. Hva er det du sier? Vask munnen din, det står her ikke det. Det står han hadde en kur mot det. Noen ganger så akkurat som du finner på ting bare for å terge mora di. Ja, han er vel han som andre mannfolk. En ny dag i Tertitten borettslag. Narvestad leter fortsatt etter sin ukjente far. Og nå har han bare én Reidar Wilhelmsen igjen på listen. Adressen har jeg her. Kartet har jeg der. Så nå føler jeg meg som han der Tore på sporet. Ja, jeg er styrelederen. Dette her må fortelle. Dette er styrelederen da her i borettslaget. Han er valgt, så han er på en måte statsministeren hvis jeg er kongen. Litt sånn artig for dere å vite. Du, Narvestad, er jo nødt til å ta opp et par ting. Ja, det er ikke tid til nå, for nå er jeg på vei ut. Så det får bli en annen gang. Men du, Narvestad, vi har fått klager fra beboerne. De klager på manglende vedlikehold. Ja, men da får de komme direkte til meg. Da kan ikke gå bak min rygg og holde på å si da tipse styrelederen anonymt. Det blir som på folkeskolen, hvor du går sånn og sladrehanker. Jeg skjønner ikke. Hvis du har noe et eller annet, så kan du bare skrive på en lapp og putte opp i forslagskassa. Akkurat nå så passer det litt dårlig. Men Arvestad, styret har besluttet å... Nei, du... Forslagskassa! Putt i forslagskassa! Jeg skulle lite. Godt på deg. Hei. Ja, jeg ser du snakker med Arvestad. Så jeg vet ikke om du fikk nevnt det for ham at vi muligens legger ut de her vaktmøstertjeneste på anbud. Nei, jeg fikk ikke det. Du fikk ikke sagt det til ham? Men fikk du nevnt for ham at han kanskje mister sitt arbeid? Nei, jeg fikk ikke nevnt det for Nelle. Ja, men det kan være like grei, for vi har et tysk uttrykk som heter altså, hvis man nicht weisen, trenger man jo bare nicht weisen gewesen. Altså, det man vet, trenger man ikke alltid å vite. I håp om å finne en ny hund har Linda tatt turen til Foreningen for omplassering av dyr. Ja, det var veldig mange hunder her. Ja. Kom inn med om en nabo som hadde. Så var det fælt til å bleke håret sitt. Så den vil jeg ikke ha, for det minner meg om den naboen, for jeg liker ikke henne. Jeg skal ikke ha sånn like, sånn som Tommy, for at han var ikke mye til vakthund. Jeg trenger noen som kan jage bort sånne tornadoer. Og så trenger du noen som du kan gå tur med, vet du. Ja, ja. Og så den karen her. Åh, det er jo reine ulven. Nei. Jeg vil ikke ha den. Kom med den vesle der, da. Ja, den er jo en søt liten. Den kunne kanskje passe bedre. Men dette er jo en fin liten kar da. Ja. Men er det noen til vakthund her da? Nei, det er vakthund. Det er jo den, men du vet. Den er jo lettere å håndtere da. Og det er mulig at det bruser seg litt også. Bruser, ja. Så den gjør seg litt større. Pirka er på vei til sine foreldre i Finland i håp om at de kan overta ansvaret for sønnen Smokey. Første stopp er taxfree-butikken på Gardermoen.